og det er Berit Sjøholt som står på startplaten. Med Katrine Teit på slutt. Langt ute, Katrine henger seg på med golfen som løper for nærmere og flyrer ned. Helene Båten er nå Berit Sjøholt i forstand. Berit Sjøholt går i alternativet. Følger det med Katrine Helene Lundgren. Og igjen går det også prøve Katrine sitt og ytterligere følger det med. Går det, kan faktisk gå til det. Katrine er forbi. Det kommer til det ned igjen, men Katrine klarte å kjøre forbi posten der i ledelse. Nå går vel Silje inn i alternativet. Det er dårlig gang under på en tredjeplass. Men så Lene og Katrine må ta alternativ i siste runden. De to biler som går i alternativet nå. Katrine inn, det samme skal Helene. Følge av Ola. Og Katrine går hen og tar seg en ny omgangsseier. Katrine Helene tar tredjeplassen, Følge tar andreplassen. Nå må samtlige sjåfører være klar til neste omgang, ellers blir det mørkt som en ferie. Nå har vi ikke tid å vente på noen, nå skal vi kjøre rallycross når vi har fått siste bilcross i mål. Og kjapt og flott over. Det blir jo snart mørkt, folkens. Problemet er at du slutter regnet av, men det ser ikke sånn ut. Det var siste serie mål i tredje omgang, og vi har...